Faen. Kjempesjanse på årene. Den skulle jeg hatt. Helvete. Fantastisk sjanse. Så godt som åpent det var den lille granen, men det er jo ikke noe å skylde på. Faen. Jeg går på støkk i dag, så den der hadde vært veldig fin å få med seg. Det hadde den jo åpenbart vært med hunden også, men det er ikke så ofte jeg går på støkk. Der satt det faen meg en tiur. 30 meter fra oranen jeg bommet på. Tiur. Faen, jeg har tårer i øynene. Jeg ser ikke. Tiur. Sånn til. Sonja til. Flink gutte. Sonja. Fy faen. Den er nok fra i år. Men fy søren. Så flott til. Den må vi være litt snille med. Sitt. Jeg kommer bortover der borte, og så ser jeg den åpningen her. Her har jeg ikke vært på mange år. Og tenk bare at her må det jo sitte en tiur som slenger seg ut, og så gjør det det. Oi. Skal vi vise den til pappa? Skal vi finne pappa og vise den? Ja, så flink til. Tiur. Ja, så flink. Et halvt år til. Jeg har hatt opp en del fugl i år, nei, i dag også. Den satt der hvor du står nå, og så skjøt den mellom trærne der. Det var godt skudd, den var nesten død da jeg kom frem. Fy faen. Fikk han snus på den? Ja, han har vært borte og... Jeg ville holde den litt ren, men han har fått snust masse på den. Grattis. Takk. Fy faen, jeg kjenner på den. Pass på at han ikke tar stjerten på den. Ja. Sånn, ja til. Ja, han var 70 meter unna, men han hadde den opp i går da, så... Ja, nei, det var den som satt på. Den satt på. Da ble det tiur. Denne forbannelsen jeg har hatt med å få en tiur hvert 5. år er nå brutt, så det er godt.
Tell var en 50 meter unna på venstre siden. Jeg går med Tell og pappa i dag. Tell er valpen på et halvt år. Og så slapp jeg meg litt ut på høyre siden av dem. Ut på en liten knaus, en kant. Tenker bare at her er det perfekt for tieren å bare slenge seg ut. Og i det den tanken går gjennom hodet mitt, så letter den til venstre for meg. Så går den jo rett ned. Utrolig deilig. Oktober har vært en lang måned med stang ut. Rett og slett stang ut. Theo ble skadet. Jeg tror det kanskje var siste helgen i september, eller første helgen i oktober. Han har slått av en bit av kneskålen på jakt, så han må ha løpt knallhardt inn i en stein etter annet sånt. Det var heldigvis en ganske liten bit, så det er ikke noe som skal opereres. Vi må bare holde han i ro, og det har han vært nå i omtrent 3-4 uker. Så skal han ta noen nye bilder nå i overmorgen. Forhåpentligvis så friskmeldes han. Hvis ikke så kan det hende han er ute resten av november også. Men da har i hvert fall Tell, valpen, fått veldig mye altså skogsfugljakt alene. God trening. Han er helt rå. At han er 6 måneder, det skulle man ikke trodd. Han finner mye fugl. Står i stand. Gjør selvfølgelig feil som man ikke forventer av en voksen hund. Er litt utålmodig i stand. Hopper kanskje frem litt for tidlig og kan støke ut litt fugl. Men han finner fugl, og han står. Og vi har fått skutt fugl for han, og det er helt fantastisk. Men at Theo er skadet, det gjør at jeg fort blir uten hund. Jeg har vært heldig å låne Jack de gangene jeg kan det, men typisk nok så har det vært skikkelig møkkavei, tåke, dårlige forhold de dagene jeg har gått med Jack, så det har ikke blitt noe ut av de. Jeg har gått mye støkk i oktober, og det pleier jeg jo ikke å gjøre i det hele tatt. Det går helt fint det, altså. Og ser mye fugl på støkk også. Men jeg tror det var første eller andre dag på støkk, så tenker jeg på en måte det at må passe på å ikke ta sånne skudd man kanskje må ha hund for å ta, med tanke på ettersøk. Og så som jeg kommer til å vise i den videoen jeg lager nå, kommer det en orrhane utover et hogstfelt på vei vekk fra meg, og så snur den plutselig og kommer rett mot meg. Og det er den blir jo servert på et fat. Og så er det den typiske tankegangen at før fuglen er felt, før skudden er løsnet, så tenker man det var digg å få den fuglen. Enkelt skudd. Så bommer jeg på begge skuddene. Men det var jo ikke bom, det var skadeskyting. Jeg tror faktisk jeg treffer begge skudd, om jeg ikke husker feil. Så ser jeg så vidt mellom trærne at den slår seg ned. Jeg går bort, og det er tett. Noen tette graner, og på andre siden av den så forsvinner den igjen. På andre siden av de grantrærne. Og jeg så ikke fluktretning i det hele tatt, og det var bratt, og det var rett og slett umulig for meg å vite hvor jeg nå kunne fortsette det ettersøket. Så den hanen, den mistet jeg. Der er den fjær. Jeg traff den. Fy faen i helvete så dårlig. Så har jeg ikke hund.
Enda en fjær. Så hadde jeg ikke på shotcam heller. Og det satte seg i hodet, så det har blitt mye bomskudd. Jeg har bommet mye. Det var noen haner til jeg burde ha hatt i løpet av oktober. Jeg har bommet på en 10-er også. Men ja, jeg likte dårlig å skadeskyte den orranen, og at den forsvant, så jeg tror det var noe som satte seg opp i hodet mitt. Med tanke på skyting, for jeg fortsatte hele oktober med å bomme. Helt til siste helgen i oktober. Da, som jeg også skal vise, så skjøt jeg en orrhøne. Og dette her var 5-10 minutter før det ble bekmørkt. Skyter en orrhøne. Altså ser ut akkurat det treet den detter ned ved. Og i det jeg kom frem, så leser jeg en orrhane, som jeg også får. Og den går jo rett ned og ligger død i myren. Så jeg har helt fokus på den orrhønen, men den finner jeg ikke. Og så blir det jo bekmørkt med en gang. Og det også er sånn, faen, nå har jeg skutt en fugl som man ser går ned, og så finner man ikke igjen. Så da fikk jeg i hvert fall tak i pappa og Theo dagen etterpå. Pappa og Theo, mener jeg. Valpen. Så vi går tilbake der og leter. Det hadde takk 5 minutter en gang før Theo finner den orrhønen fra dagen før. Altså skadet og med brukket vinge. Og den lå, jeg tror det var 65 meter, eller 66 meter eller noe sånt, fra det stedet jeg hadde lett, og der hvor den gikk ned. Så den hadde jo bare stukket av med en gang den gikk i bakken og løpt av gårde. Den hadde jeg aldri funnet alene, så uvurderlig verktøy å ha med hund som kan lette etter fugl. Men nå er det i hvert fall første jaktdag igjen etter den orranen og den orrhønen. Og så får jeg 10-er. En god start på november.
Fantastisk. Fantastisk. Endelig. Jeg tror det ligger en ørren her oppe også. Åh, det er så mørkt. Her ligger det en fjær. Og der ligger det en fjær. Og der er det en fjær. Det er da fra den første jeg skjøt. Som kan ha løpt ut. Da må jeg komme tilbake i morgen, tror jeg. Ta med hund. Fader, ass. Jeg så at den første gikk ned, men nå har jeg kanskje 10-15 minutter å lette før det er bekmørkt. Jeg kan jo gå rett over den hvis den... Faen, da kommer den til å ligge ute i natt. Det liker jeg dårlig. Men jeg kommer tilbake med hunden i morgen. Det som er irriterende er at jeg fikk så dårlig tid da jeg dro hjemmefra. Og så tenkte jeg at nå blir jeg sent, så da burde jeg ta med hodelykt. Og så klarer jeg faen meg å glemme det på 30 sekunder i det jeg kommer meg ut av døren hjemme. Nydelig orrane. Det her gjør vondt, ass. Jeg liker det fryktelig dårlig. Åh, faen. Nå er jeg ute på støkk. Bare en kort tur på kvelden, har gått en time. Klokken ble stilt i dag, så jeg er tilbake, så jeg glemte jo hele tiden og tenkte at jeg hadde en time mer sollys enn jeg hadde, eller 2 timer. Faen. Kommer ut over et togsfelt. Det lette en, jeg tror ganske sikkert på at det var en århøne. Skyter, ser den gå i bakken, peker meg ut eksakt det treet jeg mener at jeg så den gå ned på. På vei bort dit så ser man jo forhåpentligvis da, at den oranen bare letter like foran meg og går rett i bakken. Den ser jeg ligger med krampetrekninger ute i en myr, så den vet jeg er død. Så jeg fokuserer på den andre som jeg ikke så ikke hadde kontroll på. Men den finner jeg ikke, og den kan bare ha løpt 3-5-10 meter ut i siden, og så finner ikke jeg den i dette lyset her. Nå ser det sikkert mye lysere ut på mobilen også med denne nattmodusen. Men jeg kommer tilbake med 1 eller 2 hunder i morgen og finner igjen den jeg skjøt her. For nå er det bekmørkt om 10 minutter, så da må jeg bare komme meg hjem. Opp til venstre er han. Han fant den. Han fant den. Det er helt utrolig. Flink gutt til. Flink gutt. Han fant den. Flink gutt til. Ja, det må jeg si. Det var godt gjort av han, altså. Fy fader, sommer. Hvor gammel er han? 6 år? Nei, 6 måneder. 6 måneder. Er det 6,5? Flink gutt til. Der sitter en orrane i toppen av et tre. Jeg skal se om jeg får den på mobilen jeg alltid har å filme med.
Flink gutt, Theo. Flink gutt. Flink gutt, Theo. Der satt det 2 oraner. Det er vel så god tørking man kan få i så tett tåke som dette. Det var en liten orane. Det er åpenbart en kylling. Flink gutt, Theo. Flink gutt. Det er sånn det er, Jeg visste at det var tett og jævlig tåke i dag, men det blir ikke fugl av å sitte hjemme. Bruker jeg for lang tid? Ja. Flink gutt, Theo. Det hadde jeg ikke trodd i dag. Ja! Det er jo ikke akkurat sånn at man forventer å få fugl i så tett tåke som det her. Altså bare å se en fugl når det er så mye tåke, så tett tåke, det er en bonus. Og det har vært mye tåke i høst, omtrent hele oktober, og nå omtrent hele november, og så nå er det 9. november. Skal vi se. Theo er nedi her et sted, der ja. Vi hadde gått i cirka 20 minutter. Så får han stand, og jeg går inn foran der, i retningen han peker. Ingenting letter, så jeg går mot han egentlig for å se om jeg kan få han avstanden, eller for å se om det ligger noe bak han ute i hoggsfeltet, at han bare sto feil vei. Ja, er du utålmodig? Vi kan begynne å gå. Ja, ja. For jeg så på GPS-en at han hadde vært ned til venstre, der hvor de 2 oranene lå. Men så jeg på GPS-en igjen etterpå, og han har løpt i en ring rundt dem og fått stand på, altså da han kom rundt dem. Så det lå 2 stykker der, og jeg så dem, men tenkte egentlig, faen, jeg vet ikke, er det for tett, er det for langt hold? Jeg så dårlig på grunn av tåken. Men så fikk jeg, altså man tenker jo, det skjer jo så sykt mye oppi hodet i sånne situasjoner. Og først tenkte jeg kan ikke skyte, jeg ser ikke godt nok. Og så plutselig så kom de, bare da jeg faktisk kunne trekke av, så jeg at, ja, beklager til Theo. Ja, og så traff jeg den litt sånn skrått i siden, og så at den ene vingen i hvert fall truffet. Og fikk løpt frem, og der prøvde den å stikke av, men så kom Theo inn og fikk den. Flott å få fugl. Kjempebonus i sånt vær som det er. Vi har så vidt begynt, så vi får håpe det er flere som trykker i tåken. Der! Så du den? Jeg så den. Årøne. Ja. Det er nesten hver gang vi går her, det. Ja. Oi, en til! Det var en til, ja. Det der, ja. Jeg traff den. Jeg så det. Ser du den? Hva var første skuddet? Ja, se på alle fjærene.
Ja, den fløy retning bilen. Se her, ja. Det var jo et bra treff også. Det var utrolig leit med den århønen. Dette er morgenen etter. Jeg er ute med Theo for å utvide søket litt. Da jeg skjøt den i går, så forsvant den jo bak noen tretopper. Og videre nedover så går det så bratt ned at det er som å lete i blinde etter den århønen, dessverre. Det er vanskelig å si. Både pappa og jeg ble ganske overrasket over at den ikke gikk i bakken på første skudd. Men etter å ha sett på det opptaket og zoomet inn og sagt til film, ja, jeg blir ikke noe klokere, men det er jo et svært hull i vingefjærene på den ene vingen. Så det kan nok hende at hovedtyngden av haglen rett og slett har gått gjennom vingen. Men at den har hagl i seg, det er nok ganske stor sannsynlighet. Så Theo og jeg vil lete litt nå på morgenen. Og så skal vi en tur ut i ettermiddag. Og en tur i morgen. Så da får i hvert fall den hønen 4 ettersøk etter seg. Og så får vi si oss fornøyd med det hvis vi ikke finner den. Utrolig sur følelse. Ja, kom igjen. Kom igjen, ja. Dette er det siste stedet jeg hadde håp om å finne århønen fra i går. Og nå fikk jeg et håp da han fikk stand her, men oi. En eller to fugler. Jeg tror en slo seg inn i et tre foran meg her. Theo står.
rugde her. Eller ligger det noe på toppen her? Der ligger den. Flink gutt, Theo. Flink gutte. Jeg tenkte jeg skulle se på bakken, og så gjorde jeg det. Det var for klosshold. Jeg hadde skutt den i stykker. Dette er rett på oversiden av den myren, der hvor jeg nå gikk etter den norrønnen igjen. Jeg så ikke om den hadde vansker med å fly, eller om den på en måte bare unngikk å fly rett i trær og grener. Det var jo ganske tett, så det kan jo også være grunnen da, at den ikke var så skadet som jeg trodde. Eller at det var en helt annen norrønne, for så vidt. For vi fant den ikke her. Nå står Theo igjen. Kanskje en annen rugde. Ser du Theo? Theo står og ser på oss. Det er enda en. Ja, så. Og der også. Det var 3 stykker.
Det har vært helt flink. Ja. Det var gøy. Og så bommer jeg helt åpent. Ja. Hvor var de satt der? Fy faen. I bånn av bakken der? Den ene er... Ja, de satt rett ned her. 3 år under. Fy faen, der var de flinke. Og så mora selv hadde den. Ja, ja, ja. Fy fader. Det satt en der, og så satt det en på andre siden av myra der. Jeg gjorde det? Ja. Og det var 2 som satt her, 3 satt her nede. Og gjorde det? Ja, ja. Ja, for jeg så en som løftet der borte også. Ja, den jeg kjøpte fløy rett frem, og så var det en som fløy skrått sånn. Ja, og så løftet det en til der borte. Jøss. Da var det 3 eller 4. For jeg så 3 forskjellige. Ja. Fy fader, det var moro. Ja. Han kom jo inn foran Theo og tok over standen bare. Ja. Og sniker seg frem sånn. Nei, det var rått. Ja, det er... Faen at jeg bommet på dem. Det hadde blitt min første for han. Ja, ikke sant? Han trenger en felling der. Jeg var sikker på at jeg skulle få den, så det var helt åpent. Ja, jeg så ikke noe veksling. Nei. Jeg skal sjekke shotgun for å være sikker, og den kom seg over trøren. Uff. Men den fløy oppover, og jeg skjøt nedover, så da... Nei, jeg fikk bare andre skuddet med, men... Jeg tror jeg skjøt over, skal vi se. Der, ja. Ja, jeg skjøt over. Ja, der skjøt du over. Var det første skuddet? Nei, det var andre. Ja. Ja, der skjøt du over. Så jeg skjøt sikkert Ja, noe fin lignende sjanse, på da. først. Ja, det var det. De trøkka bra, altså. Ja. Å, fy faen, der kom mange. 1, 2, 3, 4 oraner. Og jeg er på feil side av myren. Men Theo Hotell og pappa var 70 meter ut til venstre for meg. Akkurat i den retningen den norrøn fløy. Så det var jo en 100% sjanse, ganske lenge bortover også. Men sikkerhet først, så jeg visste ganske nøyaktig hvilken høyde det var på, så jeg måtte bare vente til den kom med en liten sikkerhetsmargin nedenfor der. Og da ble holdet litt for langt. Ja, ikke nødvendigvis for langt, men jeg rakk ikke å skyte skudd nummer 2 heller. Og så ser jeg på shotgun at jeg skjøt over. Så sa pappa det at akkurat i det han hørte skuddet, så sto han og så på en århane som dro over en kant der. De er ganske lette, så det var overraskende at jeg støkket en høne på så kort hold nå. Århøne. Århøne. Flink gutt, Jack. Flink gutt. Ja, der satt den. Der satt den. Flink gutt, det. Supert.
Orrhønene trykker bra i dag. Som jeg nevnte tidligere, så er dette et terreng hvor det er fredet. Nå er det omtrent første jaktdagen med hunden på en måned. Så Theo er skadet, og det spørs om han får mer jakt denne sesongen. Så jeg er superheldig som får låne sjekk. Nå står han. Orrhøne.